Ok, hjertelig velkommen folkens, se på oss. Kun en episode ute i denne kanalens nye begynnelse. Vi har allerede facecam. Zero effort facecam midt på skjermen. Men det ser bra ut når vi kommer inn i spillet. Vi tenkte i denne lille ikke-Minecraft-serien å bare revisite litt spill vi har spilt tidligere. Hvordan er stået med Rocket League? Er jeg fremdeles den beste av oss to? Har du spilt det siden sist? Så vidt. Da svarer jeg. Ja, ok, men det er bra for meg. Er du klar? Ja, det skulle si at jeg skal jo... Oi, det var dumt. Det var en dritt start. Altså, jeg tenkte jeg jo ikke. Så slapp han, ja. Nei, det der får du finne ut av. Jeg gir ikke si noe, leder du til og med. Men jeg skal jo... Jeg glemmer å bu... Fy fader, Ulla, det her er... Oi, hvilken var det? Det var alarm av noe slag. Hvis jeg skal den begynne å pipe nå, da blir jeg forbanna. Det passer jo ikke. Skjønner du ikke at vi drifter verdens største gamingkanal? Kan ikke drive av... Åh, er det kønn? Er jeg så revva, liksom? jeg skal spille mot Randulle. Hvordan sladder man den, ass? Der! Ja. Der, da. Jeg lurte jeg noen av deg. Det blir fisk ut. Woohoo! Epic save! Vi følger Rocket League. Og Rocket League vet hva de snakker om. Jeg skal få på noen plays her. skal få på noen plays, ja. Det gleder jeg meg til. Ja da, baby! Nei, svarte svingene! Jeg glemmer å si noe. Jeg glemmer at vi spiller på internett. Foran et million publikum. Hva er det jeg driver med? Uff. Oi, jeg bommer på ballen, jeg. Det er det jeg driver med, i hvert fall, sånn primært. Det er jo det som var problemet nå med Rocket League. Før, da vi slo oss opp på Rocket League, Jonas, så var Rocket League et spill som hver mannsen spilte, men de som er igjen nå... Det er jo de hardbarka jævlorna av noen hardcore gamere. Ja, jeg har aldri tatt aerials. Aldri. Som strammer rumpullet så hardt at det ikke... Der er han rett i kassa! Der! Fuck face killa! Skal du fise den opp der, da? Jeg tror ikke jeg skal ta stopp på den, da. Jeg tror ikke det, da. Dette er så dårlig! Ja, nå har jeg den. Åh, dette skal ikke du klare, vet du. Wow! nei, Henrik! Nei. Nei, det går ikke. Det er så bra. Åh, nå blir jeg rød i trynet. Hvem skal være den som er klar som beste brevet alltid? Ja, men da må kanskje Sander vil spille mot deg også. Nei, det vil han ikke, ass. Vi kaster bort tiden på en så viktig... Nå demrer det for meg her hvordan jeg spiller dette spillet. Ja. Demringen brister. Det er noe det skjer. Ikke ta ballen vekk fra meg. Dette er mitt hus, bro. Bro, det var ikke ting vi drev og sa da vi drømmer. Du har sagt det mye, ass. Ikke da vi drev med Bye Bye Hugen. Jo, du har sagt det mye. Hva er det? Ditt liv. Jeg kan ikke huske at det var en greie tilbake i 1945. Jeg tror ikke det var en greie. Åh, svingende. Nå må jeg få på noe. Jeg skal blæste trynet, tror du? Hæ? Sånn her det man... Ja, sånn, ja. Det glemte jeg, det der ballcam-greiene. Har du ikke hatt på ballcam enda? Jo, men jeg har hatt på en måte motsatt, da. Freeview? Ja, jeg har hatt på ballcam, ja. Det er det jeg prøver å si. Der klarte ikke du å score, i hvert fall, det er helt sikkert. Der, ja! Babayen med et langskudd, rett i kassa! Da hadde jeg lyst til å ta den, flott. Jeg trenger å vinne den her. Ja, du trenger å vinne den. Men vi har en best av tre. Vi har en best av tre, ja. Best av tre runder. Jeg spiller tre maps. Jeg elsker å se disse. Det er veldig... Oh
Å fy svarte svingen hans. Jeg er så ræva. Jeg må øve før jeg skal spille mot Randulle. Dette blir ja, det må, men det må du jo. Ja, men broren til bestevenninna til kjæresten min, han er sykt god. Så jeg spør han om han kan lære meg litt. Han er sånn diamond rank, eller jeg vet det. Kul av han. Nei! Ikke ta boost fra min side. Knuser Darth Vader i det her. Og der, ja. Rett inn i kassa. Nei! Peppes pizza. Sier litt om våre forskjellige livssituasjoner, at det jeg tenkte var... Jeg tror den gikk i mat. Det der er dumt, da. Ja, du er ikke så jævla god. Nei, det er det. Det har vært begrenset påstander av den form i denne runden her. Ah, jeg tok jeg boosten fra deg. Jeg har 100 boost, ja. Ja, men du må jo deny meg boost. Ah, ikke dytt meg. Deny meg boost, du trenger den boosten du kan få. Det gjør jeg virkelig. Nei! Det er 10 sekunder igjen, vet du. Jeg taper! Jeg taper den fucking hunden! Det er så... Nei! Ja! Det var faktisk mulig at jeg låt den trille. Shit! Au. Ok, ny runde. Nytt hopp. Hvorfor er min field of view helt annerledes enn din? For du trenger litt mer... Du trenger å se litt mer for å klare dette her. Der, vet du, tok jeg... Jeg er en ballleder. Der, vet du. Det vil jeg si er en boost. Det er synd. Hva er min FOV egentlig? Ikke samme som min. Maksimum. Her er det. Jeg er spent på lyden. Jeg håper lyden er bra. Nei, lyden er helt grei. Vi hører jo bakgrunnsstøyene. Da har vi gått for luft i stedet for lyd. Jeg får spille litt musikk. Er det ikke musikk i det spillet? Oi, shit. Jeg vet ikke om jeg har på lyden. Jo, da, OBS tar opp med lyd. Så. Oi! Der ble det dribblet, bro. Ikke noen dribbling av den der, jeg klarte det helt selv. Hvor er ballen egentlig? Her, hos meg. Ja. Det er så... Det var sunn, da. Vi får på noen danky aerials her. Se på den da! Nei, det var ikke noe fint i det hele tatt. Jeg skipper. Boom! Er det en aerial? Det er en aerial! Det er per def en aerial! Det er per def en aerial, ja. Nå er det ille ute, brosi! Ille ute, pussi! Ikke med side igjen. Der, ja. Det her er en nydelig runde. Dette er en nydelig runde. Du får bare et poeng for den. Ja, det gjør jeg. Men har du gitt opp, liksom? Nei, det er jo litt for lenge igjen til at jeg kan gi opp, men... Altså, det er jo ikke noe sånn, det er ikke noe regel på hvor lang en episode på en gamingkanal må være lenger. Kanskje dette er en kort den? Nei, men stillingen er jo, altså... Hvis du har vunnet denne, så er jo stillingen 1-1. Så da var kjørt i sirkler rundt her, eller? Så du kjørte i sirkler rundt her, men det var jo... Om det var rundspilling, og hvem det i så fall var rundspilling av... Det vites jo ikke, da. Nei! Jeg holder på å drite på meg. Ja, jeg hører deg. Tenk så utrolig mye jeg har spilt det her, og hvor ræv jeg er. Det er det ultimate bevis på at det ikke er noe innebygd kompetanse gamingmessig for deg. Ja. Ingen... Åh, fy faen, det er anticipate. Anticipate. Snakk om tiss. Jeg fikk en DM av en fyr. Så nå, det her tar vi opp rett etter at vi tok opp første Minecraft-episode, så her har vi heller ikke sett noen kommentarer. Fjerde Minecraft-episode. Men jeg la ut en DM da, sånn, nå har vi filmet de fire første episoder. Nei, jeg la ut en story, selvfølgelig. Og da var det en som sa sånn, ok, er det noe gøy for meg da, som ikke er et fuckings barn? Og da sa jeg, vi snakker ganske mye om det i første eller andre, eller tredje eller fjerde episode av Minecraft, jeg husker ikke helt. Jeg tenker du kan kose deg. Jeg sa han kunne kose deg. Ja, han er kanskje den alderen som liker samtaler om at man ikke er barn.
Altså, jeg ikke barn, jeg har det gøy nå. Ja, jeg et lite barn. Veteran, dette. Bye bye, veteran. Hvilken rank er jeg nå? 5-0, og du blir grisebanka her. Du ble jo knust forrige episode, så... Jeg holder på å kalle deg Christian nå, men det bare fordi det min bro. Ja. Min bro heter jo Christian. For de som ikke visste det. Men de som har vært OG-viewers der. Se på det her, jeg spiller bra, ass. Jeg tror Sander skal få passet sitt påskrivet, sånn at det. Ja. Send den rett i Marokko. I Marokko? Hvorfor ikke? Skal vi se. Her er det. Sånn, ja. Det er jo litt synd. Å, dette er deilig, men den runden her er vel bare å avslutte. Nei, jeg tenker jeg vinner. Jeg har store comeback-sjanser hvis jeg tar det målet her. Ok, nå er det stillingen er 0-0 nå. Neste mål vinner. På denne... Ja, jeg har funnet flowen igjen. Jeg er ikke litt redd for deg engang. Bro. Oi! Litt av frekka. Nå. Er litt av frekka sånn der, altså? Nå kommer frykten tilbake. Nei. Uff. Rett ut. Get out of my house, bro. Oi. Jeg lobber den litt, jeg. Det er ikke det jeg tenkte der. Noe må jeg ha tenkt. Oi. ikke ta ballen din. Det er ikke din ball, det er vår ball. Eller om det er noen som ball, så er det faktisk min. Vi spiller jo mitt spill. Ja, det er sant. Nei! Bummi, bummi! Dummi, dummi! Gummi, gummi! Som jeg og Kristoffer Lå liker å si. Nei! Litt... Ligger dere å si det? Ja. Hvorfor ligger dere å si det? Det er gøy. Gøy lyd å lage. Gummi, gummi! Gummi, gummi! Ja, skal vi se nå da. Her tok en evighet, da. Og der, nå har vi en. Du har ikke noe boost unna. Åh, ikke mer. Bye-bye-en! Det er stillingen 1-1. Finalen er her. Klar. Ferdig. Gå. Bye-bye-en tar ballen. Bye-bye-en tar kontrollen fra første sekund. Leder han. Ikke noe problem. Den der kommer du til å ta. Da fokuserer jeg på å stille boost i stedet. Det var en såkalt boost denien. Ja, det virker jo virkelig som at jeg fremdeles er den beste Rocket League-spilleren. Ser du det her? Aerial og den? to idioter som misser. Fy faen, nei! Svarte helvete, nei! To idioter som misser boost. Se der! Og nei, da klarte jeg å ta til slutt. Men vet du at jeg har mistet dem begge to? Det var vakkert. Jeg har sluket Mosellen jeg ikke får ha, fordi du har slukket drukket fra tuten på. Dette er spennende. Jeg ville tatt kontrolleren opp, ja. Jeg er glad for deg. Nei, jeg bommet faktisk. Nei, det der er dumt da. Ja! Du boostet av meg, brosi! Brosi-posi. Brosi-brosi! Brosi-brosi! Dette så lyder du og nå liker å lage. Ja, men det er gummi gummi! Det er egentlig gummi gummi, men det funker også med brosi brosi! Ok, jeg noterer. Nei, fy faen! Nei! Nå er det skjerpings her. Ja, brosi brosi. Skjerpi, brosi brosi. Brosi brosi, brosi brosi! Brosi brosi! Det er ingen av oss som klarer å gjøre noe med den. Det vet vi jo begge to. Ok, nå er tidenes kommet. Jeg orker ikke. Brusi! Jeg knuste deg så mye forrige enda. Nå skårte du. Det var jo... Men det var på en måte min sånn... Nå gidder jeg ikke prøve... Åh, du gadd ikke. ...runde. Det her er ikke bra. Innhold eller spill? Det er det. Ser noe for meg, dommeren, om innholdet er bra eller nei, men... Jeg glemte hvordan jeg var sladda. Jeg holder på å drite på meg. Hvorfor det?
Fordi det er så spennende. Oi. Så jeg klarte ikke jeg rygget. Det er så pekkerne der, altså. Ok, det er i gang her. Min bil ser jo så mye bedre ut enn din. Ja. Åh, din frekke, lille pølsegutt. Ja. Åh, jeg blir glad der, ja. Bæsj! Hva er den boosten? Bæssi! Hva betyr det? Nå trøkker jeg til. Og, åh! Ariel! Jeg snudde feil vei, ja. Ariel snidd, som har. Det er all boosten, for grunn av hovedboost. Åh, faen, jeg må score mål, da. Det må du. Det er så sykt hvor mye vi knoter her. Dette er idiot Rocket League på høyt nivå. Ja, brossi! Kjør. Ok. Jeg har aldri ment at det er noe annet. En mann med et fjes. Du skjuler det godt bak det skjegget ditt. Jeg tror noen folk er redde for deg, da. Det var sånn, å nei, det er ikke den Henrikken jeg husker. Å, en fin hit! Å, du spikker meg! Hva faen din? Nei, hvordan klarte du å treffe den? Jeg bare gjorde det. Nei! Det er så dust. Du knuser meg. Men jeg klarte å sprenge deg. Det er det viktigste, ass. Der sprang jeg. Åh. Det var ganske close, da, som de sier i Tyskland. Ja, og nå er det her er så spennende. Ser du alle på drit i buksa? De tre som er igjen. Det er en ganske lang andre runde. Ja, men jeg skal klippe det litt, altså. Skal du klippe det? Er dette for en kanal? Jeg klipper det litt. Husker folk 100% uredigert, 0% stirret. Henrik, nå. Ja, fy faen, jeg holder på å drite på meg. Jeg klarte å lande feil vei. Ja. Nå har du mistet det. Ja, jeg har mistet det. Åh, der. Preemptive strike der. Nei! Ta-da! Å nei, jeg trodde jeg var så lur. Se den ballfølelsen der, da. Se det cammet. Jeg glemte jo alle på cammet. Det ser helt for jævlig ut. Det er så fint, da. Jeg lurer på om han koser seg. Jeg lurer sånn på det hele tiden. De fire episodene vi har tatt i Minecraft, og tenk at ingen koser seg, og ingen har lyst til å se på det. Det er helt komfortabel, da. Ja, og for så vidt. Det jeg håper du vil se på er Jonas' egen kanal. Men det kan en. Nei, jeg må begynne å ha litt mer tro på meg selv. Det er noen som vil se det her. Jeg synes det er gøy. Jeg har det gøy når jeg spiller nå. Ja. Det er gøy å se på folk som har det gøy. Ja. Wow! Nei, ja! Det er 47 sekunder igjen! Ja. Å, se på den der, ja. Den såkalt ass. Ok, nå må jeg bare fokusere. Nå får du ta deg snakkingen. Det har alltid vært min sterke side. Dette går ikke. Der, ja. Fanken. Og nå må jeg... Du går rett tilbake til fanken i lanken og gamle uttrykk. Jeg lurer på hva folk vil se på t-skjorter, ja. Var det jeg som skåret? Nei, det var deg, ja. Det er rart du nå. Ok. Tenk på Let's Plays. Tenk så rart Let's Plays er. Let's Plays. Tenk på formatet Let's Plays. Det er helt skadet. Jeg har reflektert over det. Det er rart. Tidligere. Å nei, jeg skjøt den for hardt.
Der var det payback time, som Morten Ramm og Nikolai Fjonsefjes ville sagt. Dessen! Hva er det du prøver på nå? Nei! Den dramaturgien her, jeg kan ikke skrive i en film engang, altså. Det er en nydelig dramaturgi. Hva er det her for piss? Rett i kassa. Bass! Gratulerer. Det er deilig, altså. Klemetitteren. Det setter jeg stor pris på. Snakk i mikrofonen, da. Det er sikkert helt forferdelig lyd hele videoen. Veldig hyggelig å... Veldig hyggelig å være her sammen med dere. Veldig hyggelig å ta denne seieren. Det var hardt å kjempe for den seieren. Men jeg klarte det til slutt. Jeg vil takke mamma og pappa. Jeg vil takke Jonas for å ha spilt utsett vanlig dårlig runde 1 og 3. Totalt sett, altså, den ene runden skarte jeg mer mål enn du gjorde i hele ditt liv. Altså, stemmer. Abonner på denne kanalen, så vi kan få en sånn plakett fra YouTube endelig etter 6 år. Jeg måtte fucking si Randi Dullodden også, da. Det blir jo dumt, men... Ha det bra.